på tekstil nå så driver vi med kanskje det aller mest spennende, og det veving. Så nå vi i gang med å sette opp vevaden. Her så har vi en bomullsrenning. Dette skal bli en fillerye som vi har sveipet på bak her. Så kommer renningen fram her, og så går den gjennom skille. Og det viktig for at vi har kontroll på rekkefølgen på alle disse trådene. Og så har jeg vært hovlet. Og da kor, tråd, tredd gjennom et slik hovløye her, og kom fram. Og nå vi der i prosessen at nå skal vi tre disse i en vevskjei. Sånn at nå skal alle trådene da tres gjennom her. Det kan jo være litt nitidig arbeid. Vi bruker det som på halling i alle fall, så heter det kråke, denne her. Og så, når vi har gjort det, så blir det enda mer spennende. Her så alle trådene ferdig tredd i skjeiet, og slagbommen kommet på plass. Det er denne vi skal slå innopp med. Så nå skal alle trådene her knytes fram her. Og det fordi at denne her går til tøybommen. Så når vi etter kort som vi vever, så dreier vi da stoffet innpå. Og så ned på der, og plutselig så har du et ferdig vevd stoff. Det er det ikke.